Lars Henrik Mikkelsen, Unge Venstres kandidat her i Hordaland. Hei. Hvorfor skal folk stemme Venstre i år? I tillegg til miljø og miljø, næring, sosial politikk, så er det en veldig god grunn, og det er hvis du er opptatt av fine hus, at offentlige rom ikke skal bli smitt ut med alt miljømøtt. At man stiller det litt spesifikt krav når man skal bygge hus. Se der, et eksempel på en fin bygning. Hvis du går litt lengre bort, så ser du et eksempel på en stygg bygning. Der er sånn som Venstre liker husene sine. Der er sånn som Arbeiderpartiet liker husene sine. Så hvis du ønsker fine bygg, det bak meg her også, er ganske fint. Det er et bygg fra når Venstre styrte landet. Så hvis du ønsker flere sånne hus, og flere min færre stygge hus, så stemmer Venstre. Venstre har blitt beskyldt for å være et slags fanget i en regjering med Høyre. Hva synes du om det? Altså det er ikke ideelt å samarbeide med Høyre, men Venstre har gjort Høyre mer miljøvennlig de siste fire årene. Man har aldri hatt så mange busser i dette landet, aldri så mange reist kollektivt. Man har gjort Lofoten oljefritt, og man har gjort en rekke ting på miljøet som Arbeiderpartiet aldri gjorde. Så man har fått Høyre i en riktig retning, og det er jo positivt. Hva vil du helt til slutt si til velgerne? Nei, hvis du synes at hvis du ikke liker Høyre, så er det en god grunn til å stemme Venstre. Hvis du ikke liker KrF, så er det også en god grunn til å stemme Venstre. Hvis du står til litt, så bør du ikke stemme Venstre. Okay.